Negeren med de hvite hender av Stein Riverton. Lest av Ranveig Eckhoff. I den røde sal. Jeg snakker til deg fullstendig åpent og uten hensyn, slik som man snakker til en gammel barndomsvenn, fortsatte Jon Stokke i det han nippet til sitt likørglass. Det kan du trygt, svarte herren som satt like overfor ham. Hva er det så du vil fortelle meg? Jeg vil si deg min mening om den gamle. Jeg tror ikke at han var det aller minste religiøs, slik som folk mente om ham i de siste årene. Jeg tror tvert imot at han like til det siste var den samme uvørne tøffing som han hadde vært hele livet. Det tror jeg også, svarte den andre, så det er altså ikke noe nytt for meg. Og det lot i det hele tatt som om samtalen ikke interesserte ham syndelig. Han var mer opptatt av den heftige støy i nærheten. De to herrene satt sammen ved et bord i den røde sal. Klokken var 12, og livet etter en teaterpremiere var nettopp på sitt høyeste. Rundt alle bordene satt et elegant publikum, og kelnerne løp frem og tilbake i en vrimmel av festkledde gjester. Fra den røde sal hadde man utsyn til speilsalen, som også var tett besatt. Støyen av den glade samtale smalt mot taket som et eneste drivende brus. Det var en av de store aftener. Alt hva Oslo eier av kjente navn i kunstens og rikdommens verden hadde gitt stevne.